mellom 74. og 81. grad nord og 10. og 35. grad øst ligger den norske øygruppen Slitsbergen. I dette området driver de tre karene Helge, Hans og Sverre frakttrafikk med den gamle frakteskuta si. Gå vekk, slipp! Ah, deilig med en fridag til jakt, gutter. Gutter, hørte dere om han karen som sa til kameraten sin at har du skiftet ut vannet I akvariet til gullfiskene dine? Altså, så svarte han kameraten da. Ikke han karen, men han kameraten. Nei, fordi at fisken har ikke drukket opp det gamle vannet enda. Gutter! En kjempesav! Gosja meg! Da får vi kanskje middag I dag også da. Ja, for vi rekker jo ikke tilbake til longdrinken før I morgen, vi nå. Jeg som hadde gledet meg til en saftig barensburger med ketchup og sennep I kveld, da. Kom, så tar vi han. Sverre, Helge, hit over, fort! Kom igjen! Ja. Det røkte kjøttpølser! Det kilo på kilo per meter! Og dere vel klar over kiloprisen på røkte kjøttpølser I disse tider? Var det mørkt, gitt? Ja, her må det ha vært slukket lenge. Jøss, yes. All verden! Hva dette for? Herregud, et komplett pølserøkeri! Det ikke norske! Da må de være russiske! Hva? Et russisk pølserøkeri på norsk område? Herregud, det kan da forrykke maktbalansen! Å, helvete, karer! Norvjerski! Norvjerski! Vent på meg! Faen, gutter! Vent på meg, sier! Alle faen! Maybe, maybe. Vi har en såret mann ombord. Maybe, maybe. Vi trenger hjelp. Maybe, maybe, maybe. Faen, et helikopter! Nei! Fyllebisse!
Jan Bosro hadde det lettere. Han frøs tross alt bare på tærne. Lekkerbisken. Er du sikker på at de var russiske? Kan du bevise det? Ja, selvfølgelig. Se her. Herregud. Du har rett. Hva gjør vi nå? Jeg vet ikke, Kjersti. Vi må bare vekk. De etter meg. Jeg vet for mye. Så vakker du her. Hei, Helge. Du, det var ikke sånn ment, altså. Du er ikke så vakker. Hei, Helge, kom igjen da. Du er stygg. Du er hisslig. Du ser som en... Helge!